Bildet dere ser i bakgrunnen, er jo da tyske soldater som marsjerer på Karl Johan. Jeg heter Jan Erik og er historielærer, og nå skal vi gå gjennom Norge under okkupasjon. Det blir en, for så vidt en relativt kort gjennomgang, og da med fokus på okkupasjon og motstandskamp. Men før vi på en måte starter med angrepet på Norge, så foregår det noe i kanskje kulissene fra da Tyskland og Frankrike og Storbritannia erklært krig. Norge erklærer seg som nøytrale, og utover høsten 1939 så startet disse det vi kaller vinterkrigene i Finland, hvor også mange nordmenn kan si verver seg for på finsk side. Men det her dreier på en måte oppmerksomheten og krigsskueplassen mot Norden og etter hvert også norskekysten. Så det som på en måte er sånn litt varsko er da det som kalles Altmark-affæren i februar 1940. Her er det sånn at et tysk skip søker inn i kan si, norske farvann langs kysten, blir oppdaget for så vidt, men da skal på en måte være nøytrale. Det nordmenn ikke vet er at ombord i dette kan si, fraktskipet så befinner det seg 300 britiske soldater kan si, under dekk. Dette vet britene som forfølger de. Men de forsøker da å utnytte kan si, norsk nøytralitet. Men når vi kommer da til Sydvestlandet, så går britene til aksjon for å befri disse britiske fangene. Og da rykker tyske skip, eller Altmark, da, inn i det som heter Jøssingfjorden. Der er det sånn at da kommer det til kamphandlinger. En del tyskere blir drept, de britiske soldatene blir på en måte funnet og tatt vare på. Men kan si, begge aktørene her bryter jo på sett og vis norsk nøytralitet. Målet var jo å frakte disse her til Tyskland. Så der ser vi også en sånn antydning om at både Storbritannia og Tyskland er villige til å krenke norsk nøytralitet. Britene hadde planer i Narvik, altså hvis du ser på kartet her nå, fordi Kiruna i Sverige, der finnes det store jernforekomster, og tysk industri og våpenproduksjon er veldig avhengig av den jernmalmen. Så de ønsker på sett og vis å sikre seg at denne jernmalmen blir fraktet til Tyskland, og da gjennom Narvik blant annet, altså utskipningshavn da. Men britene har jo da interesser av å stoppe denne transporten. Og under et påskudd om å hjelpe finnene, så har de planlagt et ekspedisjonskorps som skal i landsette Narvik og på en måte sikre seg kontrollen over Kiruna. Men når vinterkrigen avsluttes i mars, så opphører jo på en måte dette påskuddet. Men det forteller bare at britene har interesser i norskekysten som en del av krigføringen. Og noen mener jo at Hitler, som følge av denne Altmark-aksjonen og for så vidt den britiske planleggingen her, kan si fremskynder sitt angrep på Norge. Og samme dag, eller dagen før, så begynner også britene å legge ut miner langs norskekysten for å gjøre blokaden av Atlanterhavet mer effektiv. Så når da kan si, tyskerne kommer, så kommer de da på en måte i et koordinert angrep som disse pilene på kartet viser. Og nå skal vi fokusere litt på det som skjer innen Oslofjorden. Her ser dere et utsnitt av kan si, den ruta da, som gjelder mot Oslo.
Og det som er tilfellet er jo da kampene ved Oscarsborg festning. Tyske skip har blitt oppdaget, kan si, lenger ut i Oslofjorden tidligere. Men det er først, kan si, kampene ved Drøbak og Oscarsborg at krigen på en måte får et ansikt, kan si, i Norge, i hvert fall rundt Oslo. Og det er da Birger Eriksen, som er øverstkommanderende på Oscarsborg, som egenhendig og uten på en måte noe ordre fra Oslo, iverksetter da ild, skyter mot disse skipene som kommer, og treffer blant annet da Blücher. Som dere ser bildet her, går ned etter noen timer med mannskap og viktig personell som var helt nødvendig for å ta Oslo. Så dette her er liksom den første delen. Og så kommer etter hvert også flystyrker og sikrer seg da kontroll over Fornebu, som er da hovedflyplassen i Oslo da. Hvis vi ser litt nordover, så er det da kampene med Narvik som på en måte blir veldig sentrale. For det handler om det som vi tidligere har nevnt, altså kontrollen over malmforekomsten i Kiruna. Så Narvik er en del av, kan si, tyskernes angrepsmål da. Hvis vi forflytter oss tilbake til Østlandet, så skal vi se litt på konsekvenser da av, kan si, angrepet på Oslo, spesielt av konge og regjering. For det som skjer er jo at regjeringen og Stortinget flykter, kan si, langs disse, kan si, rødmerka stedene. Altså, de først så reiser de til Hamar og etter hvert også til Eidsvoll. Og tyskerne ønsker for så vidt å få til en ordning med den, kan si, den lovlig valgte Stortinget og regjeringen, og for så vidt også kongemakten. Men litt uoppfordret virker det som, så har da Quisling tvunget seg fram til NRK-studiene og gjort statskupp per radio. Det her skjer på utover dagen da 9. april. Skal vi høre litt etter hvert hva han har å si. Så når regjeringen da samles sammen med Storting og kongemakten, så er de da på Elverum, og vi får denne, det som heter Elverumsfullmakten, som er for så vidt den siste gangen Stortinget er samlet under krigen. Litt senere så kommer en tysk rikskommissær, altså innsatt av Hitler, som skal styre og det sivile Norge, altså det okkuperte Norge. Han kommer da 24. april 1940. Få høre litt hva Quisling har å si. Proklamasjon til det norske folk. Efter at England hadde brutt Norges nøytralitet ved å utlegge minefelter i norsk territorialfarvann. Proklamasjon til det norske folk. Efter at England hadde brutt Norges nøytralitet ved å utlegge minefelter i norsk territorialfarvann uten å møte annen motstand enn de vanlige intetsigende protester fra regjeringen Nygaardsvold, tilbød den tyske regjering, den norske regjering, sin fredelige hjelp, ledsaget av en tydelig forsikring om å respektere vår nasjonale selvstendighet og norsk liv og eiendom. Som svar på dette tilbud om løsning av en for vårt land helt uholdbar situasjon, har regjeringen Nygaardsvold iverksatt alminnelig mobilisering og gitt den hensiktsløse ordre til de norske stridskrefter å motsette seg den tyske hjelp med væpnet makt. Selv har regjeringen flyktet efter således lettsindig og har satt landets og dets innbyggere skjebne på spill. Under disse omstendigheter er det den nasjonale samlingsbevegelses plikt og rett å overta regjeringsmakten for å verne om det norske folks livsinteresser og Norges sikkerhet og selvstendighet. Vi er de eneste som i kraft av forholdene og vår bevegelses nasjonale mål kan gjøre dette, og derved redde landet ut av den desperate situasjon som partipolitikerne har ført vårt folk opp i.
Det var om kvelden 9. april 1940 at Vidkun Quisling gjorde kjent for det norske folk at han nå betraktet seg som regjeringssjef i Norge. Samme formiddag hadde tyske styrker gjort invasjon, eller sagt med Quislings ord, kommet oss til hjelp. Hans valg av ord spilte ikke bare på at britene nå hadde lagt ut miner langs norskekysten for å hindre tysk malmtransport fra Narvik. Alt flere uker i forveien hadde britene krenket norsk nøytralitet ved å gå inn i Jøssingfjord, bore det tyske skipet. Nå skal vi følge kan si, det som skal ende med en okkupasjon av Norge. Og vi vet nå at kongen, Stortinget og regjeringen har da kommet seg ut til Oslo, og på Elverum så erklærer de denne Elverumsfullmakten, som er basert på noe som står i grunnloven om konstitusjonell nødrett. Altså i en krisesituasjon, en krigssituasjon, så kan Stortingets makt overføres til regjeringen. Og det er det som skjer. Og det er jo sånn at tyskerne ønsker jo Quisling fordi at han er samarbeidsvillig og eventuelt vil stoppe kampen i Norge. Men kongen og for så vidt regjeringen med støtte i Stortinget, De svarer tyskerne og sier noe sånn som at «Jeg kan ikke utnevne Quisling som jeg vet ingen tillit har, verken i vårt folk som helhet eller i dets representasjon». Så dette her er kongens første nei, med utgangspunkt da i denne Elverumsfullmakten. Så det er jo sånn nå at tyskerne innser at Quisling kanskje er et feil kort å bruke. Men uansett så sender de da den tyske Josef Terboven som en sånn øverste leder i Norge, altså en rikskommissær. Så han kommer 24. april 1940, og det er han som i realiteten har makten i Norge gjennom krigen. Men kan si, i det okkuperte Norge, så trenger jo på en måte folk at togene går, at arbeidet på sett og vis består. Så sånn, fra initiativet fra Høyesterett så blir det opprettet et administrasjonsråd, altså et kan si, en sivil forvaltning av det norske samfunnet. Og det respekterer tyskerne og aksepterer det. Men det er ikke noe politisk organ. Det er veldig viktig å få med seg. Så med kan si, Quisling litt på sidelinja, Josef Terboven i måte førersetet, så starter da etter hvert som krigen avsluttes i Sør-Norge i løpet av tidlig mai, og ut mai og tidlig juni, også i Nord-Norge. Og kan si, kongemakten er jo hele tiden bak frontlinjene, og til slutt velger å forlate landet og dra i eksil i London 10. juni. Mens i det norske okkuperte området så begynner Terboven å handle raskt. Han ønsker å på en måte tvinge gjennom et politisk styre som på en måte respekterer da tyske interesser. Så han henvender seg da til Stortingets presidentskap og ønsker det han kaller riksrådsforhandlinger. Så ikke sant, når kongemakten har forlatt landet, så presser tyskerne på for å få til en minnelig løsning for dem. Da. Og det går litt hardt for seg, og Stortinget er jo på en måte bundet på sine knær og under hardt press. Og det går så langt som at Stortingets presidentskap i et brevsform henvender seg til kongen
og spør, eller sier om han indirekte, om han kan da abdisere, slik at de kan få til et politisk styre i Norge. Kongen svarer på følgende måte, altså, en abdikasjon fra min side vil altså ikke engang formelt være til fordel for et selvstendig riksstyre i Norge. Så det er også et kongens nei. Det vi får nå er jo at nå vekkes på sett og vis litt initiativet også hos et, kan si, et svekket storting. Så de riksrådsforhandlingene de bryter sammen. Og da kommer Terboven opp med da det han kaller kommissariske statsråder, som da blir oppnevnt den 25. september 1940. Og da er det sånn at det er litt sånn fascistinspirert og sånn fasciststruktur. Ulike, kan si, statsråder, kommissariske statsråder, de får ansvar for hvert sitt departement. Og det er kun i hovedsak NS-medlemmer, eller altså ti av de er fra NS, som får da ansvaret for sitt departement. Og med det så begynner også det vi kaller nyordningen. Og nå skal vi se litt mer på hva det innebærer. Nyordningen, den som starter med Terbovens innsettelse av kommissariske statsråder. Men det er kanskje et poeng å gå litt tilbake og tenke på egentlig da, hvilket handlingsrom og valgmuligheter hadde kongen og regjeringen da sommeren 1940, og for så vidt også tidligere. Så det er lett å være på en måte etterpåklok og se da at de skulle gjort annerledes, kanskje ikke flykta, men på den andre siden så ville det fått store konsekvenser også. Men over til nyordninga. Som en sånn hovedsak så kan man si at det første som faller er jo at Stortingets makt forsvinner, og at makten skal utgå fra folket. Etter hvert så får vi også på en måte nye lover som gjør at rettsstaten forsvinner. Med innsettelse av disse kommissariske statsrådene så blir bare ett parti lov, og det er Nasjonal Samling. Og for å kneble pressen så innføres det jo da sensur, altså man skal bare ha én informasjonskanal, og det er da hva tyskerne og NS vil formidle videre. Denne nyordningen, den fører jo til motstand. Og nå skal vi se litt på hvordan nordmennene og ulike grupper i samfunnet forholder seg til alle disse forsøkene på å endre samfunnet, eller nasifisere det norske samfunnet. Men vi skal også se på generelt motstand, og se på da hva er det som etableres av motstand, både i det vi kaller utefronten og i hjemmefronten. Nå skal vi se spesielt på da utefronten. Og med utgangspunkt da i denne eksilregjeringa i London. Når de da flykter til England, så klarer de også samtidig å gjøre to viktige ting. Det ene er at det Norges Banks gullbeholdning blir på en måte på mirakuløst vis frakta gjennom Norge og skipa ut og til England og i sikkerhet. Samtidig så er det sånn at den norske skipsflåten er stor, og de ligger jo ikke til havn i Norge i 9. april. Sånn at de blir beordret til britiske havner og på en måte underlagt et nytt statlig rederi som kalles Nortraship. Og på den måten så kan de brukes i brukes av eksilregjeringen. Og de kommer til å spille en betydelig rolle når det gjelder da krigsseilerne, ikke sant, gjennom hele krigen. Og etter hvert så blir også denne utefronten og hjemmefronten måtte koblet sammen og koordinert.
Her ser dere kong Håkon den 7. og kronprins Olav den 5. etter hvert da. I deres flukt, dette er ved Molde, og det er den berømte bjørka som dette bildet er tatt av da. Og i løpet av et år så kobles da utefronten og hjemmefronten skal si, sammen. Og som det står her i den kilden her, det er da regjeringen som anerkjenner Milorg i Norge og dets lederskap. Så nå er det sånn at Milorg er kan si, underlagt denne altså eksilregjeringa og da den norske her i Storbritannia. Så nå begynner på en måte det samarbeidet som skal vare krigen ut. Skal vi se litt på da hvordan motstanden etableres. Og begrepet nyordning, det er da si, begrepet som blir brukt fra Nasjonal Samling på å skaffe seg da kontroll over politiske partier og rettsvesen, og innsette NS-folk og på en måte la NS-kulturen på en måte dominere i det norske samfunnet. Og uten støtte i Stortinget kunne da tyskere og NS-folk endre lovene etter hva som passet dem. Og det første formen for motstand er jo egentlig at Høyesterett går av. Altså det vil si høyesterettsdommerne som da mener at de kan ikke dømme etter disse nye lovene som ikke har støtte i Stortinget. Så denne nyordningen, den fører jo til motstand. Nå skal vi se spesielt på motstand og hjemmefronten. Vi skiller gjerne mellom sivil motstand og militær motstand, men disse her henger sammen. Og som tidligere nevnt, så er det da Høyesterett som setter på sett vis standarden for denne motstandskampen, at da man ikke aksepterer denne nyordningen som nå blir lagt fram. Så motstandsbevegelse og hjemmefronten er på sett vis en sånn fellesbetegnelse på alle som tar opp kampen mot nyordningen og den tyskelige innflytelsen da. Allerede høsten 1940 så får lærerne liksom oppfordringen av NS-vennlige regime da, og på en måte ikke snakke stygt om tyskerne og på en måte oppvurdere det tyske samarbeidet. Lærerne de svarer at de ikke nødvendigvis vil føye seg etter det, og heller erklærer at de herved vil være tro mot mitt lærekall og mot min samvittighet. Og i 1942 så blir Quisling innsatt som kan si, ministerpresident, og da er det han som prøver seg nytt mot lærerne. Og det som skjer der er at nå skal de tvinges inn i et som heter Norges lærersamband, som er en nazistisk organisasjon som skal på en måte diktere hva lærerne skal undervise i. Og lærerne motsetter seg dette her. De vil ikke tvinges inn i en sånn type organisasjon, og forholder seg da til dette lærerkallet som de da refererer til da. Og skolene også praktiserer ikke læring i hele tatt i løpet av 1942 i stort omfang. Så det er stille på skolene fordi lærerne saboterer det da. Og som en sånn reaksjon på det, så fengsler man 400 lærere og sender dem på tvangsarbeid i Finnmark, som for deres at de ikke følger opp da det som NS-regimet vil ha. Men det er ikke bare lærerne. Prestene altså, og biskopene er ganske tydelige. De blir på en måte bedt på samme måte å snakke tyskernes sak.
Men da kommer det opp et det vi kaller hyrdebrev, som er en sånn at biskopene blir enige med et skriv som skal da gå ut til landets prester og på en måte snakkes om da ved preken. Hvor de da snakker om hvordan hirden på en måte driver voldshandlinger og hvordan de opptrer. Og også på en måte den trusselen som prestene er utsatt for, at NS og tyskerne vil at de skal bryte taushetsplikten. Så nå løses også på en måte prester og biskoper på en måte, og kirken løses opp, og du får på en måte en alternativ motstandsgruppe blant prester. Det kommer også en aksjon mot, altså en foreldreaksjon mot NS forslag da, om å tvangsinnmelde norsk ungdom inn i Nasjonal Samlings ungdomsfylking. 200 000 foreldre skriver da et protestskriv og samler dette her og sender tilbake med fullt navn og utsetter seg selv for på en måte fare. De sier noe sånn som at de ser ingen grunn til at Nasjonal Samling skal ta del i min oppdragelse av mine barn. Dette er bare eksempler på da, kan si, motstand mot denne nyordningen. Nå skal vi se spesielt på den militære motstanden, selv om si, samlet sett så kan man si at hjemmefronten er både sivil og militær, og det her går jo for så vidt litt om hverandre, disse aksjonene. Men hvis vi går da spesifikt på militær motstand, så er jo da det, vi snakker om Milorg, som har blitt akseptert på en måte av London-regjeringen, og på en måte er da bindeleddet. De skulle da bygge opp styrkene og få hjelp, støtte, men i hovedsak forholde seg passivt overfor okkupasjonsmakten. Fordi det var eksempler på sabotasjeaksjoner som fikk på en måte store konsekvenser for lokalbefolkningen i miljøet, for eksempel da. Så sammen med kan si, folk som drev med etterretning, illegale aviser, organisering av fluktruter og for så vidt også gjennomføring av det. De levde jo med livet som innsats. Så er det også en annen kan si, grupperinger, altså andre grupperinger, det er jo da kommunistene i Norge som kanskje er mer aktive og har på en måte kan si, andre folk de støtter seg til da, enn Milorg. Og spesielt da etter angrepet på Sovjetunionen, så er deres mål på en måte å lage sabotasje for å oppholde militære styrker, altså tyske militære styrker i Norge. Og mest kjent er da Osvald-gruppa og Pelle-gruppa. Og tidvis er det også sånn at de samarbeider med Milorg. Eksempelet som er på en måte kjent fra denne Max Manus-filmen, er jo da når de sprenger kan si, arkivene. Dette er på Majorstua, den ene sprengningen som Milorg har ansvar for. Og det er da flere årskull av godt, altså unge voksne menn som skal innrulleres i det som heter arbeidstjenesten. Det er jo egentlig det at de ønsker å rekruttere disse til soldater, og som skal bli sendt på, altså til Østfronten. Det er det som er motivet bak da. Men det å da gå inn og plassere en bombe og sprenge og ødelegge flest mulig, eller mest mulig av det arkivet, det gjør jo at disse menneskene som da på en måte har blitt innkalt, de rømmer på skauen, som det heter. Så de utgjør jo denne gutta på skauen-greia. Og det skjer jo tilsvarende aksjonen i Pilestredet, utført av kommunistene. Så her er det jo på en måte en koordinert aksjon da. I tillegg så er det sånn at utefronten med utvalgte Milorg-folk da, som utfører da aksjoner på Vemork eller på Rjukan i forbindelse med den der kampen om tungtvannet. Dette er jo en rekke aksjoner
retta mot produksjon av tungtvannet, og for så vidt det at den skal ha betydning for å utvikle og kontrollere en atombombe. Her ser dere et bilde av trykking av illegale aviser, og derfra så skulle det da spres rundt. Det er bare et eksempel på arbeid som ble utført, som ikke var militært, men som var helt nødvendig, sånn at det norske folk skal få altså informasjon, troverdig informasjon ut, i stedet for denne sensurerte tyske NS-pressen som var det viktigste informasjonskanalen da. Når det gjelder de norske jødene, så anbefaler jeg dere å bruke Holocaust-senteret, og det kan si enorme arkivet og litteraturen som ligger på dette her. Eller å se en undervisningsfilm på en 7-8 minutter om de norske jødene, og for så vidt det norske Holocaust. Så søk på YouTube, eller klikk på lenka hvis dere har den tilgjengelig. Vi er fri, det er fred. Et Norge i tindrende glede feirer sin gjenfødte frihet. Vi ord er så fattige når en skal berette om denne lykkeligste dag i norske folks historie. De vidunderlige maidagene som forenet hele folket i en ufattelig og uforglemmelig lykke. Det var spontan glede overalt. Det var jo en gledens melding vi fikk at tyskerne hadde kapitulert. At vi var blitt et fritt land igjen. Alle var begeistret, og det var jo så tett med folk og så mye begeistring at vi ble jo helt overrumplet. I det hele tatt så må jeg si at dette var nesten som å leve i en alkoholfri rus. Ja, en jubelrus disse dagene. De norske hjemmestyrkene kommer. Gutta fra skauen. En fulltrenet hær i vindjakke og nikkers. Natten til 8. mai så ble jeg vekket at det skulle være stille mobilisering. Så kom det da ordre fra høyre hold innen organisasjonen at vi skulle besette Lambertseter etter kringkaster. Vi var jo forberedt på å kunne kanskje bruke våpen for å komme oss inn der. Så det var en spenning i det vi kom inn der tidlig på morgenen. Troppen stoppet her sånn, og så lot vi da troppsjefen vår gå frem og så undersøke hvordan det var inne i bygningen. Han kom da ut igjen til oss og sa at de har begynt å feire denne fredsdagen på sin egen måte. Og hatt en del flasker der, så de var ganske fulle når han kom inn der. Og vanskelig å snakke med også. Etter at vi fikk høre at de var fulle, så var det risikabelt for oss å gå inn der i en hel tropp med geværer. Så vi fikk da beskjed om, av sikkerhetsmessige grunner, å trekke oss tilbake så vi ikke var synlige for de da. Og etter en stund så forstod de alvoret, at det var jo fred i Norge, og at vi kom for å overta vaktholdet her. Og de måtte forlate stedet. Jeg har ikke vært her siden fredsdagene. Bygningen den står der akkurat som den var den gangen vi var her i 45. Fred, et Norge i tindrende glede, har feiret sin gjenfødte frihet i disse hektiske dagene. Da freden kom, så måtte flagget opp. Alle begynte å flagge. Som sagt, da freden kom, så kom jo det vi kaller hjemmefrontens ledelse opp og distribuerte blant annet denne plakaten her. Det handler jo om at til tross for gleden så må vi bevare ro, for dette nå er det på en måte utfordrende tider i overgangen fra krig til fred. Og dette er på en måte en planmessig tanke om hvordan da Norge skal på en måte bli normalt igjen da.
Og det som skjer i juni 1945, det er at det dannes en regjering av alle partiene, og de blir enige om en del ting i et fellesprogram som handler om da hvilke oppgaver er viktigst. Når vi kommer til stortingsvalget høsten 1945, så vinner Arbeiderpartiet rent flertall, og på en måte kan begynne den prosessen. Men de har støtte i dette fellesprogrammet fra alle partier om å, kan si, bygge landet, skaffe boliger, prioritere noe fremfor noe annet. Så vi går inn i denne, kan vi kalle det, Arbeiderpartiperioden i norsk politikk, som i realiteten varer helt til 1961, hvor Arbeiderpartiet er i rent flertall. Men vi får også, kan si, det vi kaller et landssvikoppgjør, som er omfattende. Og premisset for å bli tiltalt var NS-medlemskap. Og det blir jo for så vidt reist 92 000 saker, og hvor da ca. 50 000 av de ble dømt. De fleste ble dømt til bøter, og en del mennesker også til fengselsstraff. Av nordmenn så ble 25 mennesker henrettet for deres krigsforbrytelser. Så det var nå i hvert fall et forsøk på et, kan si, et juridisk oppgjør med, kan si, fortiden av de som var på feil side. Noen kritiserer litt at det her var jo helt fram til 1952 før de siste dommene ble felt, da, og at også, kan si, lik forbrytelse ble kanskje straffet mildere etter hvert. Men det var nå i hvert fall sammenlignet med noen andre land hvor det var stor grad av indre selvjustis, altså at man tok liv av mennesker sånn uten lov og dom, så var i hvert fall det norske landssvikoppgjøret til dels, kan si, juridisk og viktig, da, for ettertida. Men det fantes også det vi kaller indre selvjustis, og hvordan man behandla tyske tøser, altså kvinner som hadde kjærlighet med tyskere, og spesielt da deres barn. Her foregikk det en sånn mobbejustis overfor de i lang tid fremover, og som for så vidt er en sånn skamplett på norsk historie. Bildet under her viser denne berykta Rinnanbanden, som dere ser, hvor også flere kvinner var representert. Helt til venstre i bildet så ser dere Henry Rinnan, som var på tyskernes side, men ikke bare det, altså De forfulgte og oppsøkte og infiltrerte motstandsbevegelsen og oppga informasjon og presset, torturerte og for så vidt dømte folk til døden under krigen. Og han ble jo da dømt til døden. Selv om dette er en relativt kort og oversiktlig, på sett vis, først og fremst, gjennomgang av okkupasjon og motstandskampen i Norge, så vil jeg at dere skal ta stilling til følgende påstand. Norge ble samlet i kampen mot nasjonal samling.